hud, solkremen med farge, som dere vet. Concealer. Ta på litt nå, og så tar jeg på og sjekker over etterpå når jeg har fått på pudderet. Spesielt på disse her som er litt røde. Og så er gløden som har kommet her. Ta ned fargen litt så dere ser. Ser dere? Og så... Siden jeg nå har hatt cellebruning de siste dagene, så går jeg på den mørkeste powderen min. Som jeg da bare dytter på. Dere ser den matta ned. Og dekke. Utrolig enkelt dette her da. Og så kan man bruke da en liten kost. Jeg synes det er veldig effektivt til å liksom få pudret ned akkurat der jeg er litt rød. Sånn så rundt nese og sånn. Og så mye fukt nå, vet du, at huden skinner jo litt gjennom. Så skal jeg bruke, jeg må bare finne den rette fargen min. Skal vi se, jeg beklager. Her er den. Peaches and Cream på bronzeren. Som jeg da gjør sånn med. Det kommer litt mye, men det er greit. Det blir litt lysere fargene inni her. Og så... Ser det bra ut? Gå litt tilbake så dere får se fargen her. 2,5 minutter tok det.